Her på siden har vi åreklonsene I beste eik. De tatt fra en annen båt. Eieren var ikke fornøyd med dem, så vi la de over trol I et år eller to. Og fiksa på dem, og de passer jo. De fra 52, da, så de 8 år for nye. Men det kan vi leve med. Og her skal det tollepinn her I, 22 mm. Eikepinn her. Så sjelden de blir brukt. Det en god motor ombord.